Ja, Alexander, hva syns du om mitt nye vidunder? Ja, veldig kul den. Ja. Det syns jeg er mye bedre demping og alt, men liksom det eneste som var veldig uvant, var at jeg satt mye høyere. Ja, syns jeg. Det blir du vant til, da. Ja, altså, jeg lurer på hvordan det blir å kjøre ned den skråningen som vi gjorde til sist. Ja, det neste vi må gjøre er å ta den med ut i litt røft terreng. Ja, sånn som til Luton. Ja. Og der vi kjørte oss fast. Ja. Men vi kjørte oss fast der fordi det var så mye gjørme, da. Ja. Vi har ikke noe videoklipp å vise fra det, for vi filma ikke da. Nei, fordi at vi kunne ikke det, fordi at vi hadde ikke med oss noen som kunne filme. Nei, det var bare oss to. Jeg måtte bruke alle mine krefter for å få klippet på oppbakken. Så det var jo... Men det var skikkelig deilig å kjøre en ny bil og en ny lukt og liksom... Ja, det er det. Ja. Og nå skal vi kose oss litt med pizza og sånn, og se Skjelbe faktisk. Vi har jo for to dager siden sov i bølgen. Og det... Så dette er da film nummer to. De siste månedene har vi sittet og catcha opp på norsk film. Ja. Ja. Så... Det har vært veldig gøy, og jeg fikk jo endelig vist Alex også den svenske filmen Liv er en slager. Ja. Så, Liv er en slager er veldig bra, så den er å anbefale. Den var absolutt å anbefale, og den... Jeg vet ikke om den er på DVD, men du finner den i hvert fall på YouTube. Ja. Om ikke annet. Så, nei, jeg ville bare gi en oppdatering om at den nye bilen er så vidt innkjørt, og alt er fint. Og hvis du liker det du ser her, legg til en tommel. Og abonner og alt det der. Så, i dag har dere fått sett bare på min gode venn Alexander. Det er han som har vært fanen. Foran kameraet, Berg. Ja, det er ikke vanlig. Så får vi satse på at filmen blir riktig vei denne gangen. Ja. Da så oss med. Ha det bra!